Nummer 1, Lars Magnus Johansen. Nummer 5, Christian Kjellbrunn Pedersen. Nummer 6, Mathias Warp. Nummer 22, Håkon Fossheim Bjørndalen. Nummer 25, Martin Midtkogsæter Dyve. Nummer 7, Eirik Salvesen. Nummer 9, Mats Pedersen. Nummer 14, Stein Robin Syse Waldenstrøm. Nummer 19, Adrian Jonsen. Nummer 23, Thomas Kjellbrunn Pedersen. Nummer 8, Martin Dammen. Hey!
Da foretok Jevnaker et bytte. Nummer 10 gikk ut, Christian Holter. Og 99 kom inn, Martin Laftan. Og Svelvik har også bytte. Svelvik har også byttet. Nummer 19 har gått ut, Adrian Jonsen. Inn har kommet nummer 2, Sivert Liang. Thank you.
ble det rødt kort på en svellingsspiller også. Christian Bryn Pedersen måtte forlate banen. Thank you.
Fikk vi et bytte på Svarvik. Ut gikk Mats Pedersen. Og inn kom nummer 4, Fredrik Skognes. Yeah.
ble det et bytte på Svalvik. Stein Robin går ut, og inn kommer Thomas Brun Pedersen. Svelviks nummer 4.